her, for her får den et så godt uttrykk av hvordan bebyggelsen lager det rommet enten. Nå ser vi rekkehusene på enden her. Det blir skikkelig bra. Her har du utsikt til sjøen også. Eller havgløtt, om man sier. Det er sykt gode solforhold her. Det her er en flott eller? Kjører bra ut? Ja, det er ganske utrolig hvor fort det er betongen er på en måte.